Lisa Tønnefjes, så hyggelig at du sover deg inn i årets... Men det er så viktig å strekke seg. Årets viktigste måned, september for oss. Det det? Det I hvert fall den mest innbringende måneden vi kommer til å ha, bortsett fra I desember. Ja. Vi skal nemlig ha show, og vi begynner å bli utsolgt I september. Det dritgøy, selv om du har nå gått I hat. Klassisk hat. Altså, det helt utrolig. Jeg synes det så urovekkende at du går rundt og sier... Vi har et morsomt show, mens jeg tenker, dette ikke morsomt. Du har gått inn I... Og så vet jeg, det som jævlig med det, at jeg vet at det hjernen som spiller meg puss. Jeg vet at nå jeg, nå det sånn, ja, alt jeg klarer å se... Du ikke vant til å ha så dårlig selvtillit. Det veldig uvant til meg. Nei, men jeg ikke vant til å liksom la noe være så viktig. Nei. Det det. Plutselig det viktig, plutselig så det mange mennesker som har satset på at vi skal være bra, og det mange mennesker som har kommet og kjøpt billetter. Men får jeg ansvar for at de skal hygge seg? Det synes jeg masete, Nei, rett og slett. Det løgn, for det jo jobben din, så det stemmer jo ikke. Det gjør du jo hver gang du har en firmajobb og alt mulig, så har du ansvar for at folk skal hygge seg. Da tenker jeg ikke på det på samme måte. Da slapper jeg, så sier, tenker jeg sånn, nå koser vi oss! Ja, ja. Tenker jeg da. Mens nå tenker jeg bare sånn her, ok, nå kommer det altså folk reisende inn og kjøper billetter I dyre dommer. Med reisning. Ja, og så tenker jeg sånn, jeg føler jeg på lag med de som sier sånn her, fy faen, de to jentene der, har meg bare piss. Dritt. Folk, ja, du møtte de har faen, hvem faen det som har sagt at det greit at de to skal få lov til å stå og lire av seg på en scene hater de der krøssbitte og den der jævla iraneren men det ikke gøy at du møtte Thomas Torjussen regissør ja, for og han vi var på også... skolestartfest I går hvordan gikk det? Og det var veldig hyggelig, det regnet litt, det var litt regn I luften og veldig glad for at jeg har født din datter som insisterer på å skifte om til kjole fordi vi skal på fest. Ja, fordi hun flink til å kle seg. Hun skal... Opp... Hvis du kjørte One Piece som du hadde på hele dagen? Ja. Det sant? Ja. Og jakke utenpå. Og skinnjakke utenpå, for det tenker du fint. Kombinasjoner, One Piece og drit. Fake Sky. Ja, føler meg dritheit I det. Da bare tenker jeg sånn. Og skjerf tok du også, ikke sant? Så ingen ser at du har One Piece'en på. Det skjerfet drar ned litt. Det skjerfet veldig fint I seg selv, men til den One Piece'en så det mye finere når du ser liksom kragebeinet mitt som stikker ut hardt av den One Piece'en. Så da droppet du skjerfet? Nei, for da blir jeg kald. Ja, ikke sant? Så da tok du stygg på stygg, over fin. Ja, stygg på stygg. For du synes One Piece fint? Ja. Skjerfet blir litt stygt, selv om det det dyreste egentlig. Og fineste egentlig. Og jakka billigst. Og den nydelig, og den har sånn innsving I livet. Jeg kan til og med, den like fin opp som hjem. Jeg har jo prøvd å forklare deg at grunnen til at vi kjøper ekte skinn, du vet hvorfor det? Ja, det for at ikke, for det, jeg kjenner jo at Sky ikke puster. Det blir litt vått. Ja. Det blir liksom fukt, og det som så gøy jeg du hadde som skinn på skinn I helgen når jeg var, altså jeg var og gjorde en film. Nei, du hadde Sky på Sky. Ja, Sky på Sky med deg. Jeg var og gjorde en jobb, og der må jeg bare si at jeg har funnet det menneske I verden med det fineste navnet. Altså, hvis jeg kunne fått lov til å hete det navnet, så hadde jeg altså blitt så glad. Få høre. Shana McFadden's Drivenes. Altså, det Har du sagt til deg at du skal oute den I podcasten? For det egentlig en regel at man ikke gjør på firmajobber, men hun står I det. Ja, ja, det var en veldig hyggelig firmajobb. Fordi hun heter McFadden, og da må du stå I det. Ja, det må du stå I. Ja. Og det var så god stemning, og det var kjempegøy. Og hun dritflink, og hun var kjempefin å ha jobb for. Ja. Så jeg skal jo ikke henge henne ut og si det var en dum firmajobb. Nei. Jeg skal bare si... Det var ikke en dum film, det var en kul jobb. Det var en kjempekul jobb, og gratulerer med å ha verdens kuleste navn, liksom. Ja. Altså, for du... Sara Natasha Melly. Shana McFadden's Drivenes. Og det den der Drivenes på slutten som liksom bare setter kronen på verket, føler jeg. Det enig. Det et nydelig navn. Ja. Så det hygget jeg meg masse med, og... McFadden gjør det jo også gøy, da, og Shana i skam. I starten, ja. Ikke sant? Hun hadde også hijab. Og det var sånn jente Shana da. Dirty girl Hore-søstra til dirty Shana Dirty girls mudrun var det Som løp, altså de løp Dirty girls mudrun som et sånt konsept hun har tatt fra Som hun har ordnet med til Kristiansand Ja, som altså hun en sånn arrangørsjel Dritflink på å arrangere
Og så hadde hun da, da er det da jenter som løper i gjørmeløp, og de løper til inntekt for mannlig kreft i pung. Så de løper for å redde pung? For mennene sine. Og de mennene har pungkreft? Noen eller? Av mennene har pungkreft, men det er jo faktisk, og så kommer da kreftforeningen og sier, vi har jo alltid sagt det, kvinnen får mer kreft, og da sier kreftforeningen, det dessverre sånn at menn får faktisk mer kreft enn kvinnene. Ja, men menn får andre typer kreft. Ja. Menn får jo kreft fordi de ikke går til legen, nemlig. Så de går jo rundt med vondt i tarmen i 4 år, til det, det blør ut av tarmen. Og til man åpner. Og sier, oi, oi, oi. Ja. Så det ikke det det handler om. Kvinner går til legen hele tiden, og finner kreft, og det ikke prioritert nok. Nei, og altså, kvinner fikk ikke nytt bryst, mens mannen fikk ny pung. Det skal man huske. Man får ikke ny pung, nei. Jo, du får satt en stein. På 80-tallet fikk man gjort det. Kvinnen fikk ikke ny bryst. Jeg kjenner mann som nå ikke har ny pung, så her tror jeg ikke du har fakta med dine helt riktig. Jo, du får tilbud. Jeg lover deg, jeg snakket med kirurgen min på Hamar sykehus om dette. Nei, men da skal vi diskutere dette. Hun var så sint på det. Nei, da får folk sende inn, fordi nå har jeg akkurat vært på jobb med mann med en testikkel, som ikke har fått noen ny testikkel, som kan sitte med bena godt i kryss, fordi han bare har en pung. Ja, men han kan ikke ha testikkel, men han får tilbud om testikkel, og det har de alltid fått i alle tider. Tror du han da takker nei? På. Sier han, nei takk, jeg vil gjerne bare ha en. Ja, for du trenger jo ikke å gå med en stein i pungen. Det er jo ikke så veldig viktig for han å gå med en kunstig stein i pungen. Tror du det? Ja. Hvis du akkurat hatt kreft, hadde ikke jeg ville tatt den. Jeg vil gjerne ha en kunstig ting inni deg, og jeg akkurat hatt kreft. Da hadde jeg tenkt, nei, nå holder jeg det helt rent, fordi jeg redd for å få mer kreft. Jeg ville tenkt det med brystet ditt da. Nei, fordi brystet blir jo laget av huden din og fått fett, og de holder på med brystet ditt for at du skal få et litt penere bryst. Men jeg snakket med Ylva Salin om dette, før jeg fikk rør opp i urinrøret, for jeg hadde jo forstoppelse, klarte ikke å tisse etter kateter. Det vil jeg bare si. Fortisselse? Fortisselse, det er jævlig vondt. Så du kan godt påstå du at menn er nedprioritert i dette landet, men ifølge henne, som jobbet 10 år på St. Olavs hospital, med nettopp dette, så sa hun det er forskjell på hvem som prioriteres i helsevesenet. Menn prioriteres, kvinner nedprioriteres. Kreftforeningen kan godt si at flere menn får kreft, men problemet er at kvinner ikke prioriteres. Det er problemet her, og det må kreftforeningen begynne å snakke om. Jeg gir fullstendig faen i om mannen har kreft i tarmen, fordi han er jo tjukk i huet, for han er så redd han for legen, for fastlegen sin, for han skal være en helt. Han skal gå rundt han med manndommen sin og si, ja, det gjør litt vondt, og det har gjort det, ja, det har vært stikk i 10 år da, men jeg bare håper at det ikke er noe. Ja, men det samtidig er ganske... Da får du kreft, mer kreft enn oss. Utrolig at du skal være så tøff på det, mens hvis du får en liten forkjølelse, så skal det ligges rett ut. Da skal du være syk i syk og pjusk i pjusk, mens hvis du da... Altså, så det var jo det hun sa også, du må sette søkelyset på at mannen må gå og sjekke seg mer enn det han gjør. Og du må huske på at det finnes flere menn, det føles flere gutter enn jenter, så det er jo ikke rart det blir mer kreft blant mennene. Det er flere menn der ute. Som kan få kreft. Det er mer å få kreft i. Men det er mer å få kreft i hos kvinnene. Det er skumlere kreft. Vi skal jo egentlig ikke dø av livmorhalskreft lenger, så dør vi av livmorhalskreft da. Så det er jo jævlig skummelt. Vi blir kalt inn av staten. Vi slumrer og sier, ja, uff, jeg har ikke sjekket meg. Jeg. Det er også, det blir jeg dritsur på jenter. Å, du har ikke sjekket deg, nei. For noe som er så dødelig at du dever, hvis du har det. Da blir jeg bare pottesur, og derfor er jeg med hashtag sjekk deg kampanjen. Har gått for langt, da er du fucka. Sant? Du må jo inn, og så må du ta det når du ser at det, åh, her var det litt celleforandringer, da fjerner vi de. Ja, det gjør man jo, men altså staten minner deg på, hvert 3. år har du husket å sjekke rusk opp i røret, og du sier, nei, jeg hadde veldig mye å gjøre på jobben. Det holder ikke for meg. Jeg sjekker ikke meg hvert 3. år, jeg sjekker meg hvert år. En gang i året, og det var en periode, og for det var sånn, når jeg, hvis du går litt sånn opp og ned i vekt, sånn der, rett før en premiere for eksempel, så har du jo, tenderer man jo til å gå litt ned i vekt for eksempel, og da er det jo sånn at du plutselig, når du står da i dusjen og kjenner over puppene, så plutselig så er det sånn, kjente jeg den kulen i brystet, og fikk jo helt... Panikk, altså, da mistet du blod i hodet, altså, ja. Alt blod forsvant fra hodet. Men hadde du ikke kjent på lenge da? Nei, det hadde ikke kjent på en stund, og så bare, nå skal jeg dø!
Og rett inn I død, og jeg rett inn I å planlegge hvordan skal sykdomsforløpet være, kan jeg være hjemme når jeg går på cellegift, altså jeg hele veien med. Ja. Og så ringer jeg og bestiller time, og så viser det seg jo bare at jeg har veldig mye kjertel og vev inni. Som veldig mange har. Som veldig mange har, men noen har mer. Ja, det fordi du har ikke bryst, så du kjenner det jo tydeligere. Nå kjenner du det, og det fordi jeg har gått ned I vekt, så kjenner jeg det jo tydelig. Det her var I fjor da, ja. Og kjente og bare... Men, og nå har jeg det igjen, for nå jeg jo gått ned I vekt igjen, så nå har den kulen kommet, da sier jeg bare, hei, hei, du skal ikke få lure meg. Men det jeg synes er gøy, at du så overrasket over at jeg fornøyd med showet, og at du ikke fornøyd med showet, når vi faktisk snakker om det I showet. Klarer du å skjønne hva jeg mener da? Nei. Ja, men du, jeg håper... For hele showet handler om oppdragelse, husker du det? Ja, men jeg håper du skjønner at jeg klar over at jeg ute og kjører. Ja, ja, ja. Men du vet hvorfor du sånn, og hvorfor jeg sånn. For det konkurranseinstinktet mitt. Vi snakker om det I 30 ja. Minutter I showet. Konkurranseinstinktet. Du vil øverst på pallen. Det det handler om. Så enkelt det. Jeg vil jo at dette showet skal være jævlig bra, og jeg føler bare... Du jo en fighter. Du jo, hvis danskebåten går ned med Colorline, da, du og jeg der... Som det ofte den båten vi på. Vi ikke I robot. Eller du jo robot på hytta da. Ja. Går roboten ned, så du en fighter. Går roboten alle. Ned, så gir jeg opp. Sånn jeg. Så, der jo vi forskjellige. Det jo derfor vi utfyller hverandre. Du vet hva jeg hadde gjort da? Hvis den båten hadde gått ned. Jeg hadde blitt sur av, for jeg hadde sagt, hallo, ødelegger showet. Jeg hadde sagt, takk deg rundt nakken og svømt I land med deg. Du overlever fordi du på danskebåten sammen med meg. Det veldig reist av deg. Det synes jeg da forferdelig. Og barna mine. Siden barna dine da dæver, og du sier, vet du hva? Tusvik og Tønne først. Ja. Det masse fungfolk her ute som ikke kan si. Hva skal Tusvik mamma leve? Tusvik og Lola og Jakob. Hva skal Nei, mamma tønne leve? Tønne og Lola og Jakob. Hva skal mamma leve? Hva skal mamma leve? Tønne og Tønne og Tønne blir ja, nei, den podcasten her med dine barn, nei. Og det går ikke. Så det kommer de til å respektere. Dere tar en kjapp sånn? Prat om det mens båten går under, ja, og dere ligger oppe på bauen som... Vi kan ikke leve av pappas podcast. Nei. Nei, jo det kan man jo da. Han drar jo rundt faen meg overalt og har show. Kan man ikke leve av de showene han har? Da burde han slutte å ha så jævla mange show ja, med Kristoffer Schau. Han tjener ikke Hva gir han pengene sine til noen andre? Eller? Gir det til kreftforeningen. Han så redd for å få pung I testiklen sin. Vi kan godt snakke om mannlige menn fremdeles, fordi det kjempegøy. Jo, apropos da, jeg hadde jo da det røret opp. Jeg måtte jo da tømmes for ur av en veldig søt sykepleier. Faderen, det gjør så vondt. Det hadde jeg når jeg opererte I Tyskland også. Så tok de ut katheteret for tidlig, og så det gikk ikke å tisse. Altså, det gjorde så vondt. Ja, det ikke for tidlig, det bare stopper. Ja, det var som om noen hadde satt en propp I urinrøret. Det var jævlig vondt. Og så det jo gøy, fordi de sier nei, da, det gjør ikke så vondt, for det jo psykisk, så de må jo si det til deg. Jeg spurte Jonas Bergan etterpå, må de si at det ikke gjør så vondt når det gjør vondt? Ja, det må de, fordi de kan jo ikke si, ja, det gjør dritvondt. Du klar over vondt du kommer til å ha det da, eller? Så sa jeg, ja, selvfølgelig, jeg skjønner jo det. Nei, det der helt på trynet psykologi, jeg hadde blitt så jævlig, jeg blir så litt sur av når de gjør sånn. De kan si, det der, jeg får mye mindre vondt når de sier, ja, vet du hva, det der gjør jævlig vondt, det skjønner jeg at du syns. Da føler jeg meg tøff og kul, som klarer å stå I at det gjør så jævlig vondt. Når de undergraver hvor vondt jeg har det, fuck off, Jonas Bergland og den taktikken der og alle dere andre leger ja, ikke sant, ja. Så de har feil og du har rett ja, det vil jeg påstå ja, du vil jo føle deg tøff du vil jo føle at jeg en kul katt som klarer å stå I denne smerten her står jeg I smerten ja, det gjør jævlig vondt faktisk skal jeg si deg at ingen jeg har aldri sett noen jeg som har så vondt som deg og der du allikevel tøff som en motherfucker når jeg født også Når det var liksom sånn der, ja, dette har kvinner gjort I alle tider. Hold kjeft da! La meg få lov til å føle at jeg den eneste som har født. Hva faen feiler det idiotiske hodet ditt? Jordmur! Og det konkurranseinstinktet øverst på pallen som melder seg på. Det, ja? Fordi du vil jo være best. Du vil jo være hun som fødte helt, helt... Herregud som du fødte, skal ja, de si etterpå. Ja, ja. De skal jo si, vet du, jeg har aldri sett noen føde sånn I hele mitt liv. Ja. Så du bare en vanlig som har født ja, men, som jeg, alle andre. Og dette vet jeg jo. Jeg vet jo at jeg unnværlig. Jeg vet jo at det ikke noe spesielt. Men la meg da, når jeg har det jævlig, få lov til å føle at jeg øverst på la meg få lov til å føle at jeg den eneste I verden akkurat da. Og jeg ser det jo også når folk rundt meg, venner og sånn, hvis de har en tøff tid, hvis de har det jævlig,
anerkjenne at de har det jævlig, og så klapp de på skulderen. Tror du det derfor at man ikke går til krig mot Nordkorea, fordi det et lutfattig land? Alle fattige der. Det ikke sånn, å, det masse, det ikke så mye Saudi-Arabia. Å, her de masse rike sjeiker, og så det lutfattige. Her det, alle fattige, alle sulter. Noen sulter litt mer på landsbygda, men sånn gjør det jo også i Kambodsja, liksom. Ja. Der det korruptiones. Nordkorea mer sektaktig, kjører full pakke med god stemning over linje, eller dårlig stemning over linje. Ja. Tror du det samme taktikk? At alle tenker, la Kim Jong-un få lov til å føle litt at han har missil over Japan nå. Ja. Ikke gå til atomkrig mot det tøysete, dumme landet. Men samtidig så føler jeg jo, når det tøysete, dumt land, som har en klin gæren mann som har atomvåpen, og som sender det over Japan, da bør man kanskje si fra litt sånn rolig nå i egget, Mr. Young. Men det kung. Ingen der som kan på en måte, altså for det jo sånn som litt sånn med Donald Trump, jo gæren. Men han har jo likevel noen mennesker rundt seg som på en måte kan i hvert fall sette på bremsen litt rann. Har ikke om punkt. Ja, fordi Donald Trump jo på en måte en, bare en, et en barn. Brikke. Ja, men så han jo et barn, så ja. Han ikke gæren sånn, faen vi skal legge ned Europa. Altså, jo, jo da, han kommer dit han også. Ja, men han ikke sånn at, altså han jo en businessman. Ja, samtidig så går han jo veldig på impuls da, når han blir sinnet, så sier han jo, han også. Ja, han men har så har han jo i regjeringen sin, så har han jo folk som ikke nødvendigvis helt enige med han, men har denne kombong-ung, som jeg kaller han, han enehersker? Altså, det ingen der Kim? Som setter på bremsen? Ja, han jo enehersker. Han har jo akkurat drept masse folk som sa imot han. Eller ikke akkurat, men han har jo drept folk i staben. Fordi men faren hans vel også helt enig i politikken han kjører? Hvem da? Altså, faren til Kim Jong-il. Ja, han død. Han død, ja. Han død, ja. Du får klart Du får klart å være enehersker i et land når en annen enehersker. Oi, altså, det ikke en Kim Jong-il død. Nå jeg så gammel og grå i skjegget, at nå skal du ta over, for jeg skal ikke, men jeg skal være med likevel. Nei, det ikke sånn. Bush-gjengen, liksom. Dette kjempegøy. Ja, for du leser ikke Nordkorea nyheter. Nei, det synes jeg... Du ikke interessert i Nordkorea? Ja, jo da. Når det, det jo verdens mest psykosystem. Altså, når det drar seg til, så leser jeg, men jeg har ikke satt meg helt inn i styret. Ble du ikke engasjert når han amerikanske studenten ikke hadde blitt hjulpet, og bare svant hen og ble sendt tilbake som en liten agurk, og bare var groms inne i hjernen? Ja, nei, da var jeg så opptatt med showet vårt. Så det rakk du ikke å få med deg? Jo, du fikk det med deg. Ja, jeg fikk med meg. Altså, jeg får jo med meg det meste, men det jeg ikke har... Og det var helt forferdelig, du så de klippene da sitter i rettssaken. Og du vet også at det helt gal, Mathias, og at det helt clean, gæren, kjong, kjong, kjong. Men akkurat sånn der styresettet inni, det har jeg ikke helt koll på. Jeg kjenner en som har vært der, det veldig gøy, fordi de drikker seg drit av hver kveld. De har liksom på en måte frihet på... det noe styresett i det hele tatt, eller det bare, vi en familie, og når du dør, så det min tur? Hva da på... Altså, selve styresettet med Kim Jong-un... Ja, men du har jo hele herren til Kim Jong-un, som da forferd... Altså, de gjør jo hva han sier. Men hvordan kom de til makten? Ja. Det jo som Game of Thrones, bare siden du følger med på det. I utgangspunktet? I ung-familien? Ja. Nei, det har gått i, altså, bestefaren, Kim Jong-sun, eller hva han heter, ja. Han jo virkelig guden, han jo oppe på det fjellet, altså det fjellet hellig, ja. Og der blir alle ungene illene, eller hva de heter, det eller kimmene, bestefaren. De blir gravlagt der. Ja. Så alle illene, kimmene, og ungene hos ungene. Og ungene og ungene. Og så døde jo han sønnen som skulle være ja, for det som husker jeg. Og nå har de jo tatt liv av en annen bror, altså det med gift i Japan, altså de holder på. Åh, hvem det som har drager? Nei, det på fjellet da, så står jo alle dragene, ja. Ikke sant? Men det ikke noe Khaleesi, eller hva han heter. Hun ikke Khaleesi. Ja, hun ikke der. Så det må jo være... Daenerys Targaryen. Kim Ung, Jung, ja. Som har de dragene. Han har alt, det ikke flere, så det jo veldig kjedelig Game of Thrones-episode. Og dette her et land hvor... Ingen kommer til å gjøre opprør. Men også der, kommer de til å gjøre opprør? Flyr ikke de dragene veldig fort? Så det et fellestrekk med nå, både games. Nå tuller de med tidslinjen her. Nå henger ikke jeg med lenger, sier folk i Nordkorea. Dette gikk ikke den missilen jævla fort. Ja.
Dette blir for dumt. Men altså, det jo ikke noe gøy å bo i Japan. Jeg føler på en måte, i utgangspunktet det ikke så gøy å bo, hvis ikke du steinrik og kan kle deg ut som et troll hver morgen. Jeg har så lyst til å reise til Japan, ja. Ja, det jo dritfett, men det jo en maskin. Har du vært der? Ja, og det jo... det ikke helt opp Nederland? Jo, det jævlig gøy, men det ikke noe gøy å være der på dagtid. Der det jo steinansikter og bare går over gata, sånn som du har sett, liksom. Det det roboter? Danser som roboter? Men om natta de drita og gøyale, og sitter og fjaser og fjoller, og snakker med deg, og dagen etter så det bare boom, steinansikter. Men det lovløst der? Eller det ikke veldig strengt? Ikke Japan, nei, det jo, de står jo i kø. Du tenker, nordmenn kan stå i kø, tenker man. Så drar du til Japan og bare, ok, vi kan ikke stå i kø. Her det jo... altså de stiller seg opp på rekke og rad og alt fungerer og lyntoget bare fyker av gårde. Ja, de jo sånn dustehøflige sånn som hele Asia liksom, som sånn Kavadika månefjeshøflige som jævlig irriterende. Nei, altså for eksempel Thailand for eksempel. Der det jo grisehøflige, du blir jo så flau når de rygger bakover, bukker og med. Ja, men der de også, der de på en måte hyggelige. Det liksom sånn, det åpent, det ikke maskiner, mens i Japan høres det ut som det litt mer danser som roboter. Ja, de altså, men det jo dritgøy å være der. Fordi de, når vi dro på sånn liten landsby der det bare, du sitter oppe i varm kulp. Ja, ja. Der Oi, det varm kulper der? Absolutt. I hele, det jo bare lava og i hele jævla området. Ja. Der sitter du jo både der i varm kulp, og da det jo Bader chill. Som robot der? Ja, ja, der det chill. Der det jo ikke nazi-kø. Nei. Og lyntog liksom, der går du i tresko, vandrer rundt, det fyrverkeri hver kveld, helt nydelig, sånn pittoresk, helt fantastisk, du blir sånn, jeg må ta bilder av dette hele tiden, og så kommer du hjem og tenker du, var det nødvendig å ta har de velferd? 173 bilder av den stranden? Har de velferdssamfunn? Hæ? Det et velferdssamfunn? Det ganske, men ja, jeg vet da, fader, jeg, du ser jo at det fattigdom der, men altså, du kan jo ikke sammenligne med Norge. Nei, nei, men Norge jo ganske mye mindre. Ja, men du kan ikke sammen... Altså, det jo som... jeg føler at når du drar gjennom Japan... Det gratis helsevesen? Det vet jeg faktisk ikke. Det tipper jeg det ikke. Ja, da kan noen svare oss på det på ettersnakk. De har jo opphevet ostetollen, så nå bader de ost med EU. Nå koser de seg med ost fra EU. Men og det elsker de. Ja, de elsker jo alt som Europa. Europa! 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 Ja. Men det som gøy også jo at disse asiatene... må jo ikke spise mykost, for de har ikke enzymer som bryter ned laktose. Nei, det Så de skal få rennarev og bli enda lavere. Men du kan jo også bare si til deg selv når du kommer til Japan og sier, åh, fy faen, må jeg spise forferdelig vond suppe, nudelsuppe og vond mat til frokost, som middagsmat. Og det middag til frokost der? Og vondt, og tang. Det ikke noe god mat i Japans det mat? Smaker, og du blir så skuffet over sushi. Det mye tofu? Du savner Alex sushi. Det sant? Hele tiden. For de har ikke noe gode sånne ponzu-saus, har de ikke? Jo, sikkert, men ikke på den måten. Jeg har aldri tenkt på Japan som et matland. For det det kanskje ikke Ja, det matland, men det? Du må virkelig inn i matganeland og jobbe med ganen, da. For du må jo legge bak deg Jarlsberg-ganen og si, nå skal jeg åpne for tang og tare. I hele området her. Det sånn naturlig mat? Du blir mat? Jo litt gående i toeren. Og du blir jo mye gående på Starbucks, fordi du savner en liten croissant og en liten og jeg dobbelt som ikke kan spise det. Americano. Tenk deg jeg som ikke kan spise det. Det egentlig perfekt for deg. Det et land lagd for deg, da, som med varm suppe og nudel, uten gluten Nei, og laktose. Da må de ha enten glassnudler eller risnudler. Ja, det det de holder på med der. Ja, bra! Og de tjukke. Og bader og ligger... Med? Nei, de nudlene. Ja, de ligger der tjukke. Nei, de ikke tjukke, de brede og flate. De risnudlen. Ja, de i hvert fall... Det støkt og vondt og ekkelt. Og du blir gær. Og vi bodde på et nydelig hotell. Ja. Gikk ned hver morgen til det dumme... Ikke hver morgen da, en gang. Det dumme... Ja, fordi vi sto jo opp klokka 11. Da var frokosten ferdig. Ja, vi var hvem var du der sammen med? Martin Jøndal heter han. Jævlig hyggelig fyr. Det sant? Var du? Lande Jenny der nede. Det derfor hun så vanskelig. Hun jo også et opp-ned-barn. Ja, pluss at hun ble jo lagd da på sake. Og det sake og nudel? Et resultat, det skal man ikke gjøre. Det jeg et bevis på. Ikke lage barn på sake og nudel. Og croissant fra Starbucks. Nei, for faen, for det farlig. Men du ser jo da at hennes kroppsholdning ser jo ut som en nudel. Hun ser jo ut som en risnudel. Det vel mest huden hennes som nudel, føler jeg. Og hår hennes. Hår også nudel. Vi spiste jo veldig lite nudel da.
Vi spiste mye sushi. Men så fant vi en sånn amerikansk kafé. Men så der var du og Martin Jøndal, kjærestepar, gifta seg i japansk badekar. Ja, vi var med tre venner og en... Altså tre spioner og en uvenn, ja. Hvem var vennene? Nei, det de spionvennene våre, som jeg har også som vært i... Som dere ikke kan si navnet til, fordi jeg spioner? Ja, de spioner, og de ler alltid når vi sier at de spioner, så da de spioner. Det vil jeg tro at de Ja, og i 30-årsdagen til henne, så var det jo bare, hei, hei, du spion. Var det ingen der? Så tullet jeg og Martin med at, ha, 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 hun spion. Ja. Så ble det helt stulle rundt bordet, for da var alle spioner rundt bordet. Men hvem spionerer de på? Nei, de jobber i E-tjenesten da, de spioner, de jobber som spioner i forsvaret. Alle jobber, ikke alle jobber i forsvaret heller, de hører på podcasten, bare så du vet. Ja, vi har også to spionvenner, skjønner du. Har du? Ja, ja. Som også jobber i E-tjenesten, ja, eller jobber andre steder? Ja, de jobber for the government. Ja. Og de kan ikke si hvor de jobber og hva de jobber med, og kan aldri fortelle noen ting. Det gøy, det da. Det kjempekjedelig å ha dem på middag da. Ja, men de, på en måte, du synes jo det spennende for det, liksom. Ja. Fordi de, da må man snakke mer om sånn løst og fast. Hvordan synes du om nudelsuppa, sier man da, ja, liksom. Så snakker man om avføringen i dag. Mm. Jo, da, sier de. Jo, takk som byr. Må aldri spørre, ja, spør. Hva skal du gjøre i morgen? Da må de drepe deg. Det jævlig kjedelig. Ja, ja. Åh, der stilte jeg det dumme spørsmålet. Ja, men de må ikke drepe deg med mindre de svarer. Ja. Åh, jeg blir så god stemning når jeg ser opp i taket nå, for nå er det sånn vann i taket, og da føler jeg at det et basseng her, og at jeg er i syden. Men så hyggelig, Lisa, med å være med inn i hodet ditt. At, jeg, jo, det var det jeg mente med at vi skulle hylle den mannlige mannen mer. Ja. Nemlig, det jo en gavepakke for i hvert fall meg og deg, da, og sikkert alle komikere der ute, når det nyheter om Jon Arne ikke Reise. Ikke snakk om oss to som komikere. Det orker jeg ikke at du gjør nå like før premiere. Ok, oss som... Rassøl. Oss som rassøl. Rassøl som det, bruker opp tiden til andre mennesker. At det et annet rassøl som får mer oppmerksomhet. Ah. For det så gøy, fordi det har kommet en ny bok som heter Landslag, eller hva faen det var, som Ståle Solbakken, Ole Gunnar Solskjær, som kjefter på Jon Carew og Jon Arne Riise, og det så fint. For det første sier Solskjær, begge to skulle vært ristet, ja. Og Ståle Solbakken så knallhard. Han sier, nå må vi bare se, ja. Si hva han sier. Skal jeg finne saken, eller har han du? Han sier i Landslaget, som skrevet av Adresseavisen, ja. Birger Løfaldli, som sikkert kompis. Han heter kompis, ja. Ikke Løfaldli. Jo, han heter Løfaldli, Faldela, Birgelø, Faldela, Faldeli. Og så, det settes da kritisk søkelys på oppførselen til Riise og Jon Carew. Ja. Men, ikke sant? Så sier da Solbakken Solskjær, forteller at de opplevde at kulturen på fotballlandslaget ble dårligere. Jeg vet ikke om ungguttene og resten av toppen så opp til de to stjernene vi hadde, sier Solskjær. Ja. Og så sier Solbakken, Carew var en figur i form av urkraften han hadde. Han bar tidligvis landslaget litt på sine skuldre da han var på sitt beste. Jon Arne gjorde aldri det. Og så sier han, det stygt å si det, når han har over 100 landskamper, men ja. Det veldig mange som har preget landslaget mer enn han. Og det nettopp det, Jon Arne, det så gøy. Det ikke på en måte det morsomme her. Det morsomme når Jon Arne da går ut i forsvars og lei seg. Såra. Jeg synes Les. Det selvfølgelig ubehagelig å høre, men det som gjør mer vondt at han føler et behov for å si det. Det har ikke alltid syntes Ståle. Jeg har alltid syntes Ståle har vært et godt forbilde inne i fotballen, og håper med tiden han syns det samme om meg. Det altså, vil han det ikke. Ja. Det sånn, nei, han vil jo ansi. Det jo ikke med tiden, tror du ikke? Tiden leger alle sår ett. Etter 10 år, nei. Nå har tiden legget alle sårene, og du fremdeles et rasshøl. Livet langt, sier tidligere Liverpool-spilleren. Og så sa det ble mye mindre seriøsitet, sånn det ble færre spillere som var ordentlig interessert i hele fotballfaget og i å representere Norge. Det sier Solskjær. Mm. Og det jo nettopp det, ikke sant? Det ble, men det jo også David Beckham sin feil, føler jeg da. Ja, fordi at det plutselig så kommer det enkeltmannsforetak inn på lag, ikke sant? Og det jo en tendens. Og blir stjerner, og så melker de og dyrker de egen suksess innad i et lag. Da det vanskelig for resten av laget. Så han sier sånn, ja, og ganske mange landskamper. Det jo klassisk at han skryter av seg selv. Ja. Så det får nesten være fasiten når det gjelder interesse for landslaget. Så han skjønner ikke. Det så jævlig gøy at han skjønner ikke hva Solskjær sier. Han... For Solskjær sier jo ikke... Vi sier ikke at du ikke har vært på mange landskamper. Vi sier at på landslaget gjorde du en dårlig jobb. Du bare en ego-fuck. Ja, men og de sier ikke engang at han gjorde nødvendigvis en dårlig jobb der ute på banen. Det han gjorde en dårlig jobb i, var at han var et rassmenneske
å ha med på et lag. Og så sier han sånn, når det sagt så ble det kjøpt Ferrarier og dyre klokka og håret ble klippet rart og huden ble tatovert og i det hele tatt. Har han tatovert de fregnene? Ja, ikke sant? Men det var ikke fordi vi ikke tok fotballen eller landslaget seriøst. Bare sånn, nei, men da skjønner du heller ingen, du skjønner ingenting av dette. Men jeg kjenner at jeg blir utad. Så provosert av at det går ikke an å ydmyke han ordentlig, fordi han, det går ikke inn, han er for dum, sånn som her igjen, så sier han, jeg blir nok kanskje litt lei meg, men jeg vil bare gå ut og forsvare meg, og når han da går ut og forsvarer seg, føler han etterpå, det var deilig for meg å få sagt det, sånn at jeg får rettet opp, og nå kommer Solbakken til å gå hjem og skjønne at jeg var viktig for landslaget, når jeg fikk sagt dette her. Men, og da føler jeg, vi må altså gå til fysisk angrep på Jon Arne Riise, for å få han til å skjønne hvor tjukk i huet han er. Ja, det er så gøy. Du skulle gå til fysisk angrep på meg i sted også. Du ja, har altså da ble du lei deg, og da angrer jeg meg, og skammer jeg meg over det, og jeg blir kvalm, jeg får et, blir uvel i halsen når du bringer det opp igjen. Ja, men det er jo en tendens dette her. Jeg blir lei meg når du sier til meg at jeg ville gå til fysisk angrep på deg. Så nå må jeg skamme meg over at jeg sier til deg at det er kjempehyggelig å høre. Ja. Ja, jeg sa bare, det er kjempehyggelig å høre at du har lyst til å fly på meg og slå meg i trynet hver gang du ser meg, sa du. Ja. Hver dag jeg ser deg, får jeg lyst til å slå deg i trynet, sa du. Så tenkte jeg, ja, ja. Det er unødvendig av meg å si, jeg skammer over det. Tenk å si noe sånt. Ja, eller det er bare utrolig kjedelig. Tenk å si noe sånt til kollegaen sin. Fy faen. Problemet er jo for meg, det er helt i orden at du er helt ærlig. Nei. Det er bare dritkjedelig, jeg er fordi jeg er fanget med deg. Hver så dag, lenge ut februar. Så jeg tenkte, og jeg har jo ikke engang lyst til det, jo, det var, nei, det er et, så du ljuger? Ja, til og med ljuger. Du var ærlig, det var det som var så jævlig. Nei, jeg var ikke ærlig. Jeg får jo lyst til å kjefte på alle når jeg kjenner at nå leverer vi ikke godt nok. Ja. Da blir jeg veldig frustrert. Og står jeg da oppe på skolefesten som vi begynte å snakke om i sted, ja. Står jeg der sammen med Thomas Torjussen, geniale lille mannen som skriver så mye gøy og bra, og lager masse gøy og bra. Og han sier, hvordan går det? Sier jeg, ikke snakk til meg om hvordan det går akkurat nå. Er det helt jævlig? Jeg er enig med alle som hater oss og synes vi er stygge og dumme. Og jeg blir så livredd inni meg når Sigrid sier, har et bra show. Da sier han, gir du det? Hun må jo ikke si det. Da han ble så sjokkert, for han vil også ha det vondt. Han vil også ha det vondt. Han har også masse gråt i nakken. Ja, ikke sant? Akkurat dere. Ja, og når to jeg går med suksess som ikke har noe bra på Ekebergskolen, og der står dere og ser barn danse, og dere bare, hva, jeg har det så jævlig. Jeg gikk hjem da. Jeg har bare vunnet Amanda, og jeg har vunnet komiprisen. Det er ikke noe lett, og jeg bare hadde et show i 2 år, og nå har jeg et nytt show, og bare tenk det da, liksom, jeg har Norges største podcast, og sånn, det er ikke så jævlig lett, der står jeg, og bare liksom tenker, ok, det er Sky, liksom, jeg burde ha kjøpt skinn. Det er sånn er livet. Ja, fordi jeg har jo ikke det i meg. Jeg tenker jo alltid bare, ja, ja, så har vi det hyggelig på show, liksom. Ja. Så lenge du og jeg tror at dette showet her er noe som vi hadde gått og sett på, så vil jeg si at det andre kommer til å gå og se det showet, fordi ja, de tenker at det er gøy å gå og se. Det er masse show du går på. Du er så jævlig mye bedre menneske enn meg. Det synes jeg er slitsomt i disse tider. Jeg er ikke bedre, jeg er slappere. Jo, det er du. Du sier, jo, du er bedre menneske. Jeg vil jo være sånn som deg. Jeg vil jo ikke være åndssvak i gjerningsøyeblikket. Nei, men det er jo en kvalitet å ville kvalitetssikre nå, så det må du jo bare tenke, men du kunne kanskje bare holdt det litt mer inni deg selv, i stedet for å si at du har lyst til å fly på folk i ansiktet. Men Jon Arne Riise, jeg mente ikke det, jeg mente ikke det, og da må du tro meg, jeg orker ikke at du nå skal si sånn, ja, men du sa det, og da mente du det, og da er ikke det noe mer å snakke om. Det er akkurat sånn er kyrre. Ikke la det være lov til å lyve. Ja, men etter en lyve, uke må man få lov til å nevne at det er litt slitsomt å høre hver dag. Jeg har ikke sagt det hver dag. Du sier det ganske ofte, men det går veldig bra. Sier jeg det ofte? Ja, men da må du nesten liksom, ta det opp på båndopptaket. Dette er ikke noe gøy, dette er ikke gøy. Da sier jeg til slutt, ja, ja, ja. Det er jeg enig i, det er jeg enig i, men jeg sier ikke at jeg skal fly på deg hver dag. Nei, men indirekte sier du det. Men, det lager du det selv? Du og Jon Arne Riise. Ja, ikke sant? Ja, nå blir du såret på lik linje som Jon Arne Riise. Det er veldig reist av deg. Nå løftet du meg opp til Jon Arne Riise-nivå.
det vet du det beste man kan gjøre. Det det. Med folk. Det det. Jeg har vært I Stockholm med Jenny, vi hadde en jentetur, det var kjempegøy. Det jo mye lettere å dra med en 4-åring på tur, for da kan man ha det gøy, og så det litt grining liksom. Men, man Hvor var det grining? Nei, man blir jo litt sånn sur liksom. Var det du som grev? Ja, jeg grått litt. Nei, vi var I svenske dåp, det veldig gøy, fordi Hanna, venninna min som skulle døpe barnet sitt, hun som jeg har studert med I Aix-en-Provence når jeg var 20, så jeg elsker jo å være venn med noen som har vært venn med deg før du har blitt den du når du voksen. For Martin sier alltid, du har så mye rare venner, du har sånn en venn der som du liksom ikke, som ikke henger på greip forhold til vennene. Og det så bra at du har det. Og de elsker jeg jo mest og høyest, eller altså Else og Dikken og sånn, elsker jeg jo også høyest, fordi de jo også venner før jeg ble meg selv. Men der har vi liksom reist på reise sammen inn I livets store verden, og vært igjennom og laget blant annet showet Team Mandarin på Datteren til Hagen, som sto ut som et av de beste showene jeg har laget. Si mandarin, gir deg rundhjuling I kveld. Du skal se julestjerner. Ti mandarin, gir deg rundhjuling I kveld. Når vi ferdige, så ser du engler dalene og høyt I toppen den blanke stjerne. Da har du fått rundhjuling. Vil du ha hele låta? Ja, gjerne. Jeg vil gjerne. Gjør det ikke lett å glemme jula rett og slett når du ser på forestillingen vår. Nei, nei, nei. Vi gir deg juletid, pes og mas og dårlig tid. Det da til man risa I sin best. Yes! Arne Skau Knudsen. Hva handlet låta om? Nei, det var bare åpningslåta. Team Mandarin. Ja, Team Mandarin. Team som Team 2013, liksom, som Jenny går på I barnehagen. Ja, dere var altså Team Mandarin. Team Mandarin gir deg rundhjuling, heter showet. Ja, og da var det du, hvem var det du, Else og... Dikken, og så var det Jonas og André Jonas. Fra Romerik Folkeskole. De kjenner du ikke. Nei. Jonas Røyem Ny. Ja vel. Veldig pen gutt fra Romerike. Ja. André Hagesæter, nydelig mann han også. Var han det? Er begge han, to, eller var ja, han? Ja, begge to nydelige menn ennå. Eldes med verdighet. Jeg ser det på dem det på Insta kvinner, og Face. Bare vi kvinner som ikke klarer det, har jeg hørt. Erdes med verdighet. Du skal jo gå som gammel røy på Aschehougs hagefest nå på torsdag. Jeg gleder meg. Du må glede deg til å ta på deg vondpisten og skyjakka di og stå der I høljeregn på våt gressplen. Ja, ja, ja. Og snakke støkt opp I fjeset til Fredrik Skavlan, eller har du en annen plan? Nei, vi kan jo ikke drikke. Vi har jo show og go etterpå. Nei, vi har prøveshow. Du kan drikke før det. Det du må gjøre jo å drikke klokka 4 til klokka fra... Ja, det vil starte vel 4, eller starte det 3? Ja, men du vet at jeg kan jo ikke drikke vin, jeg må rett på GT. Tror ja, de har ikke GT der. Har de ikke? Nei. Ja, da kan jeg ikke drikke da. Da må jeg ha med meg lommelerke, ja da. Ja, de har bare vin og... Forrige gang, hva var det du drakk igjen da? Da drakk du vin, og så tok du pille. Nei, nei, det kan ikke ta pille for det. Jeg drakk vin og fikk blødende rasshøl reisende drage. Ja, kan du ikke bare gjøre det da? Nei, men du klar? Du har jo alle fra før av blødende rasshøl. Jeg blir så trøtt av blødende rasshøl. Nå skal jeg ringe til Gastropolis Klinisk Nuk. Hva da? Som kan gi meg... Balderklinikken? Nei, det gastro... Gastrokirurgisk! Gastrokirurgisk poliklinikk. Det de som har sugd hemoroidene mine. Ut? Ut og hjem. Og gitt meg en krem, så jeg ikke skal blø I rasshølet. Og du bruker ikke den da, siden du ble... Jo, men nå har jeg jo fått sånn fissur, som det heter til alle dere ute, for jeg har fått, vi har fått på ettersnakk spørsmål om, åh, det det da, det så vondt I magen, og det gjør så vondt I rumpa? Ja, for du kan få vondt helt opp I magen, det kjennes ut som du har kreft I eggstokkene dine, når du har sånn fissur I rumpa. Og ja, da kan man få en sånn spesialkrem av, på, da må man ringe til gastrokirurgisk poliklinikk. Da kan og det hjelpe en krem, dem. Som kan du putter opp I sånn. Magen? Nei, først skal de se på rumpullet ditt og sjekke og sånn, og så får du en sånn krem som du da skal aldri smøre utenpå rumpullet. Fingeren opp I rumpa, smøre, så blir det bedre. Så det må jeg få nå. For du har ikke nok krem? Nei, nå har jeg jo, jeg fikk jo krem, og så gikk det et år, og så kom det tilbake igjen. Ja, det gikk ikke et år da, bare så det sagt. Men det veldig gøy at hjernen din tror at det har gått et år siden du fikk den kremen. Nei, men saken at jeg får... Du fikk jo kremen, du var jo sjekket med strikk, vi andre som følger med denne podcasten. Nei, da hadde jeg... Da fikk du jo krem. Var det da jeg fikk krem? Ja.
Herregud, jeg følger, men jeg forholder meg ikke til tid. Nei. Jeg håper jeg blir vet. Altså, jeg kan si til Kyrie, hvilken gøy, dag du, er det i dag? Du sa, ikke noe strikk i hemoroiden. Jeg hopper tau med de, jeg strikker ikke. Ja. Jeg hopper ikke strikk, jeg hopper bare tau. Og så har du jo hengt de til tørk, hemoroidene. Puttet de opp igjen. Ja. Sagt, velkommen tilbake. Men jeg savner dere. Men ikke du har fått det? Hemoroider? Ja. Nei, det har vi ikke i vår familie. Vi har spisse albur og... innover knær, men vi har ikke hemoroider. Men etter din, ditt arbeid i toeren så burde det jo være noen lause kjøttbiter der, som danser som roboter baki der. Hvorfor det? Er det da man får hemoroider når man driver og skjærer i rassa? Har Nei, da har de sikkert skjært bort hemoroidene. Nei, man har jo ikke hemoroider hvis man ikke har de. Altså det du kan få hemoroider av er jo når du føder, og så trøkker du så hardt, ikke sant? Det var jo da jeg fikk hemoroider, var jo på min andre fødsel. Er det ikke når du er gravid at du får hemoroider? Jo, du kan få det da også, fordi at det blir så stort trykk nedover, ikke sant? Mm-hmm. Og så også da når du presser, ikke sant? Så presser du jo faen meg hele endetarmen ut. Ja. Så blir den liggende der på utsida da, vet du. Blaut og deprimert. Så glemmer de å putte den inn, fordi ja. Du er... Få se på barnet! Så ja. Jeg vil du ikke ha en tarmen? Nei, jeg vil ikke ha en tarmen. Jeg vil bare la hemoroiden henge. Jeg vil dingle, dangle, ja. Rose. Og det er jo... Høpe aprikose. Ja, og jeg har jo alltid... Fordi jeg har såpass mye testosteron i kroppen, så har jeg jo alltid ønsket å ha noe hengende mellom bena. Ja, men jeg synes det er... Og det er jo nettopp det at du har jo valgt å ha begge ballesteinene hengende der. Ja. Ja. Som du fikk av kreftforeningen. Det var raust av det. Ja, det sa jeg faktisk på den jobben jeg var på. Så var det bare kvinner, for det var jo de som hadde løpt, og så var det noen menn som var sponsorer, og så var det han som kom og snakket om at han hadde hatt kreft i testikkelkreft. Ja. Og så hadde vi spist hovedretten, og da sa jeg så, ja, da hadde han vært på og snakket om det, så sa jeg, ja, det dere ikke visste var at det var jo hans testikkel vi nå akkurat har spist. Og da var vi i Kristiansand, og da ble det stille litt, et lite øyeblikk på den firmajobben. Fordi jeg sa at vi hadde spist hans testikkel. Ja, det skjønner jeg jo. Det er jo fint å ta ett minutt stillhet for den testikkelen. Ja, sant, da. For du, det er gøy. For det, de tok bare et verdig stillhet der, Lisa. Han lo veldig mye av det. Ja da. Og så gråt han. Og så gråt han når han dro hjem. Ja, når han dro hjem. Men det var jo veldig søtt, for han er jo størst på... Nå ser jeg det! Ja, det ser ikke ut som Jonas Gahr har fortenner. Ja, for nå prøvde jeg å finne et bilde av Jonas Gahrs. Ja, han ser jo ut som en tigger. Men hun har jo masse fortenner rundt ved siden av, så da går det bra. Hun fikk fortennen hans på det bildet med... Om, hvis du går inn på arbeiderpartiet.no, så ser du en med masse fortenner, og så en leder uten fortenner, ja. Som smiler. Men han er kjekk på en måte, på en sånn verdig... Jeg er helt uenig med deg. Ikke kjekk. Nei, det synes ikke jeg. Nei. Nå sitter jeg bare og venter på hva du skal si. Nei, altså, jeg synes... Jo, bare si det. Ikke vær sånn, nå skal jeg være fantastisk. Nei, jeg synes at for å være kjekk i min bok, da, så må du ha fortenner. Nei, det du har lyst til å si er, vi bør slå en tryne på ham. Nei! Jo, kom igjen da. Nei, det har jeg ikke lyst til å si. Nei, vel, så langt vil jeg ikke gå. Jeg mente det ikke med deg, eller? Nå skal jeg jobbe med min samvittighet, og så skal jeg drømme om i natt at jeg er så vanskelig menneske å være sammen med, at du går rundt og egentlig er lei deg inn i kroppen din, og jeg vet jo med din elefantikommelse, så husker du bittesmå ting. Så når jeg sier nå, om et par år, sier jeg, fy faen, vi hadde det gøy også da, i oppkjøringen, så husker du, og da skal jeg... koble på min elefantukommelse som jeg egentlig ikke har nå, så skal jeg huske, ja, men faktisk så husker jeg at jeg var ikke i det vanskelige humøret før 2 uker før, for jeg har ikke vært i det vanskelige humøret lenge. Han har sluttet å smile, Jonas Gahr Støre. Ja. Han drar underleppa opp til overleppa. Men det er lurt, det. Nei, det for, synes jeg er et fint triks. Altså er det veldig lykkende. Jeg liker øynene til Jonas Gahr. Jeg liker at han er et mildt og klokt menneske. Jeg synes at det, nå holder det å ha fettskapens akse og domskapens akse i regjering. Ja, vi trenger ikke mer domskap. Nå er jeg så lei. For det første, Erna Solberg er løftet opp til et nivå nå der ingen rører henne. Nå følges Erna Solberg rundt. Rører ingen henne i debatt eller noen ting? Det er kommet dronningen av England. Det er jævlig kjedelig. Hvorfor rører hun ikke? Erna, vet du, har møtt psykisk syke ungdom. Altså, det er bare, ja, men still et kritisk spørsmål. Har dere gjort noe for psykisk syke nå, liksom, i regjeringen? Altså, og hun er en dårlig sjef. Det har jo til og med Knut Arild Hareide skrevet i kronikk, har skrevet at hun er en dårlig sjef. Ja. Han sier, hvorfor er det ingen som tar tak i det, at hun bare sier, jeg ville ikke ha sagt akkurat de ordene her. Altså, hver Men hva gang ville du en sagt, FRP-er sier noe stygt
og hardt I samfunnet, så sier hun bare, jeg vil ikke olagt meg akkurat sånn. Og FRP får lov til å fjolle og fjase, og det helt I orden hvis de ikke hadde hatt så mye makt, men problemet jo at veldig mange enige med FRP I akkurat dette. Det holder ikke det at vi kjører en sånn unnskyldning med sånn, ja, men se Sverige, der det ikke åpen debatt, og da kommer det masse nynazister og dritten og lorten og faenskap der. Ja, men det kommer når vi slipper faenskapen ut, så så sitter vi bare og bader I bæsj I stedet for. Vi sitter og bader I rasister, og det som gjør det irriterende for særlig deg og meg som komikere, eller det vi nå, rasshøl, det at det gjør at man ikke kan si rasshølting lenger som morsomt, fordi hvis man sier rasshølting da ut, så virker man bare som en disippel av Sylvi Listhaug, I stedet for at å, komikeren var rasshøl og turte å si noe drøye ting. Når politikerne har dratt det nivået opp til å bli jeg sier drøye ting, så må du som komiker ned til å si kjedelige ting. Det kjedelig, men det også veldig viktig, fordi man plutselig skjønner at ja, man skal ikke bare tråkke absolutt den på absolutt alle for det en øvelse, I hvert fall for meg da at du da tråkker på de som har makta mye mer og det har vi glemt å gjøre, særlig du og jeg har glemt å tråkke fordi man gir opp litt man tenker at nå blir det valgskifte plutselig nå så blir jeg livlig for at det ikke blir det jeg blir jo SV nå på valgomaten jeg også, ja valgomaten valgomaten sa SV og da det jo, jeg har jo sagt hele veien at jeg egentlig vil stemme SV men at Audun Lysbakken gjør det jævlig vanskelig å stemme SV, nå må de bytte ut han, kan ikke bytte han nå Nei, ja, det skjønner tre dager før valget men de burde bytte han ut, jeg skjønner ikke hva de tenker med, og han har masse han snakker jo klart og tydelig nei, han kommer ikke gjennom ja, men problemet at hvis man skal bare ha populistiske idioter som skal være navnene ut av se på Abid Kuraja, sier smarte ting men klovner det til fordi han vil sanken stemmer, og det klarer han ikke I Venstre likevel nei, men da blir man irritert hva det med hele verden Den vil bare ha dumskap. Altså, hvis klovneriet skal bli valgt til øverste leder. Men mennesket jo dum. Og nei, da, de ikke det egentlig. Hvis de da har SV, som egentlig har bra ting å komme med, hvis de da har en som klarer å få det inn I huene til mennesker der ute, så har de gjort noe smart. De kan godt ha tankene, selv om de må ha bajasen utad, så kan de ha tankene til Lysbakken. At folk synes at Slagsvold Vedum så jævla moro. Han ler og ler og ler og ler og ler. Ja, han en folkelig sjel, men dere klare over hva slags holdninger Senterpartiet har? Senterpartiet vil ikke forandre en shit. Nei, nei, de gamle. De vil ha alt som det gamle. De vil ikke ha en ny reform. Altså, at noen vil ta I Senterpartiet, synes jeg helt ufyselig. Men det ikke den påstanden folk har om Arbeiderpartiet? Som egentlig Senterpartiet, at Arbeiderpartiet vil gå tilbake på alt som Høyre og FRP har... Det jo, altså det nettopp det at det blandes litt I kortene, fordi Arbeiderpartiet må tvinges inn sammen med Senterpartiet, det jo helt krise. De burde jo heller bare gå for Miljøpartiet De Grønne, som alle som egentlig stemte Venstre før blir nå. Og alle som egentlig ikke har sånne psykostrenge regler som egentlig burde stemt SV, de blir Miljøpartiet De Grønne. Og Miljøpartiet Grønne jo bra, det jo egentlig Leonardo DiCaprio I den der dokumentaren, sier jo du skylder barna dine å stemme på et parti som ikke vil pumpe opp olje. Men, og da må man virkelig svelge og si, ja faen. På stell nå, for forrige gang så ble de jo altså tatt så på senga av at de fikk så mye stemmer, og da var det sånn oi, vi hadde glemt å ha en plan har de en plan nå da? Neida men planen jo det det som flott med Miljøpartiet De Grønne, det det jeg liker med dem de sier harnakket, vi vil kun at folk skal huske at vi mot fossil brennstoff, og at vi vil stoppe oljepumpene, og vi vil redde verden, så driter vi alt mulig annet. Det på en måte noe nydelig, selv om det høres enkelt Naivt og dumt ut, så tenker jeg liksom at det egentlig veldig riktig av Miljøpartiet De Grønne, I denne verden der alle vil ha det enkelt, og alle klovner skal få lov til å ha makt. Og det regner så mye I Texas at folk bare tenker, hvem har helt en bøtte over oss? Det nettopp det. Men det altså, ikke, må ikke glemme at det ikke fast. Miljøforandringer, det ekstremvær. Det sier Donald Trump. Ja, det må vi stole på. Ruskevær. Det ruskevær. Men det sier Siv Jensen, og det må man også huske på. FRP imot klimaforandringer. De sier, det her bare gammel moro som går I syklus. Og det stemmer jo ikke.
Eller, nå vi jo fucking særlig 30.000 mennesker. Tenk å sitte 30.000 mennesker i et tilfluktsrom, da. Da hadde du hatt lyst til å slå til fjeset til ganske mange mennesker der inne. Jeg skal altså få kjenne så mye på den kommentaren. Jeg beklager, legger meg flat. Men det en morsom vits, da. Sagt av meg, og jeg legger meg flat. Ja, det spiller ingen rolle. Jeg sa det i bomberommet, ikke i tilfluktsrommet. Der hadde det vært artig. Ja, skal... Å sette deg nå, med ditt bløde rasshøl og gode humør, sitte sammen med 30.000 andre i en hurricane. Og si bare... Unnskyld meg, men da synes jeg kanskje det litt fuktig luft her. Ja, og det det som gøy med Instagram. Og da hadde Instagram. Du sett på meg og sagt, kan du ta av deg skajakken din? Ja, jeg hadde sagt, nå lufter vi ut her, Lisa Tønne. Ja. Nå åpner du vondpissen ned til ondtiss. Ja. Og så tar vi av plast, tar av skjerfet, løfter opp det lamme øyet, Belmokterøyet, ser rundt deg og ser at her dauer folk som fluer. Ja. Vi skal røske oss ut fra eget rumpehull. Og det det som vi har lært av Mia Gunnarsen. Det det en oppgave og hjemmelekse til neste gang før vi må gå og lage show, Lisa. Og gå og se på Instagrammen til Mia Gunnarsen og høre kloke ord. Fra Gunnarsen. Ja, for det som kalles whataboutism, at du setter ting i perspektiv. Du tenker, det Tuya Heck som er plagsomt. I veien for solen, men jeg tenker bare, det må jeg bare godta. Det må jeg bare si, sånn det bare. Nå har det vært en hurricane i Texas. I Tuya Hecken til naboen. Så finner ikke de små adopterte barna mine, og hva skjer da? Ja. Jeg får masse botox i ansiktet og kan levere ut en video der ikke folk ser om jeg gråter, smiler eller ler. Men jeg lener hodet mitt mot Tuya Hecken. Mot Tuya Hecken og mot min egen hånd kikker ut i intet og sier, vet du hva? Jeg skal klare å ha en fin dag selv om det Tuya Heck. Ja, en gavepakke til Erna Solberg. Ja, det var en nydelig morfing. Du morfa over. Men jeg vil bare si avsluttende ord, visdomsord fra Tusvik og Tønnemund. Ja. Hun det nye Mena-TV.